Nå står jeg ved utløpet av Maridalsvann her, som også er starten på Akerselva. Elva som går midt gjennom byen og deler den i to. Oppover, oppstrøms i marka, ligger det 28 andre regulerbare vann som til sammen utgjør Maridalsvassdraget. Den totale mengden vann i Maridalsvassdraget er det som utgjør magasinfyllingen. Men vi bruker bare en viss mengde til å produsere drikkevann. Resten renner derfor ut i Akerselva. Om høsten tapper vi de største vannene ned 1 meter for å ta høyde for høstregnet. Uten denne nedtappingen hadde flommene nedover Akerselva blitt unødig store, med fare for liv og helse og skader på infrastruktur. Da ville denne majestetiske fossen her blitt hakket for majestetisk, og det ville blitt litt vel vått å gå på tur forbi her. Her står vi nå ved Blå, som ligger tett på Akerselva og lavt i terrenget. Dette er et av flere steder langs elva som er sårbare for flom. Nå går det 1500 liter per sekund her, men høsten 2000 så hadde det regnet i 2 måneder, og da gikk det hele 45.000 liter per sekund her. Da var flomskadene store, og slike nedbørtilfeller vil inntreffe senere også. Derfor overvåker, regulerer og følger VAVs hydrologer opp dette 24 timer i døgnet, år igjennom, slik at vi gjør alt for å minimere eventuelle flomskader i byen. Reguleringene gjøres også så skånsomt som mulig for å ivareta det biologiske livet og mangfoldet i elva.